Jeg heter Jakob Sten Kristensen, jeg kommer fra Jaja Arkitekter med base i København. Og jeg er på team sammen med Everyday Studio og Jack Studio, som er utstillingsdesigner. Vi skal hjelpe kommunen med å lage et lokalisering, altså finne ut av hvor skal Ibsen biblioteket ligge. Og det som er vår absolutt fremste oppgave, det er å finne utløse potensial og finne alle de skjulte verdiene og mulighetene i byen og folde det ut til en fantastisk lokalisering. Altså som arkitekt så er man jo alltid utrolig nysgjerrig, og man er en generalist, så man er jo på en eller annen måte veldig nysgjerrig på å lære nye ting, og dette temaet med Ibsen, å skape et særlig sted i Skien, og hva kan man si, videreformidle det potensial som ligger her, det synes vi var veldig spennende og hadde lyst til å være med og jobbe med. Jeg tror Skien kan bli virkelig en turistmagnet som utover Norges grenser kommer til å tiltrekke folk fra hele verden. Fordi Ibsen har et stort potensial, og det skal vi jo da utfolde her i byen.